Et bedehus skal bygges av foreninger og lag. Samholdstanke trygges i varetekt med tak. Hun hadde kraft og mot da Herren pekte på. Aranda fikk sitt kall ved spanske sykens fall. Da freden så var vunnet, til kirke eller hus ble til. Når penger ei ble funnet, kom Håkon trådte til. Og taket det ble hevet, og vinduet fikk liv. En inngang seg hør og bør, som vender seg mot sør. Fra fødsel Guds tro læres, og holdes godt i hevd. Til døpefonten bæres, et løfte da blir krevd. Når ungdomstiden kommer, blir overgangen stor. Konfirmantens spente sommer, farvel til far og mor. Og når bryllupsklokka ringer, og tiden den har gått, da byttes blanke ringer, du har din make fått. Et liv har òg sin ende, i sorg vi fanges inn. Man hentes av den frende, det lukker seg i sitt sinn. I livets lange skole, han var som potet, på en topp som skiftet fra sin kjole, på en topp hans profet. Misjonen kom i sentrum, i kveldene så lange, og arbeidet fikk en ekstra fart i foreninger i mange. Menigheten kan dog lære av de gamle etters skikk. Mange skulle man jo være når de til vår kirke gikk. Haster att og fram for livet, hva går av oss nå til dags? Jage, stresse, livet, hvem kan gjøre oss til lands? Glede, sorg og atter glede. Dag og natt, de skifter fort. Vil med dette budskap sprede, kirkehuset åpner bort. Her kan alle tenke tanker, ingen kan forbyde dem. Selv om Gud en stemme sanker, som en gang i nyan. En kirke som kan glede. Vi feirer de 100 år. Ordet kan så spredes, musikk og sang vi får. Så samles vi i dag til fest, og feirer dagen sammen. Ung og gammel, vær vår gjest, i Jesu navn og amen.